hvordan synes du turen har gått i dag? Ja, det gikk fantastisk bra. Og formen da? Ja, den var overraskende bra, må jeg si. Løypa, den var alt klaffet i dag. Ja, løypa er jo fantastisk fin da. Det er jo kjempespor. Ja, men der da gikk det bra? Ja da, det var veldig fin tur og kjempeflotte forhold. Så det var nydelig å gå. Det er ingenting å klage på altså? Nei, ingenting å klage på i hele tatt. Nei. Vil dere delta til neste år? Det kan hende det. Vi får ta stilling til det nå. Vi får se hva vi har mye fortrent. Ja. Jeg ble inspirert av dette i hvert fall. Ja. Det er virkelig bra. Takk, tusen takk.